Det er Lars Månum, senior i naturen. Se på den gjengen jeg er ute med i dag. Jeg er heldig, altså. Hæ? To klasser fra Mosseområdet, som har vært her på Odden på Steinsjøen. Og vi har grillet, og vi har pilket, og de har leiket seg på ski. Nei, ikke noe er bedre enn å få ungdommen ut på ski, altså. Og det er fantastiske dager. Vi snakkes. Hei!